Ja, der var han. Ja, nei, men legg merke til dette bak her, altså de sammenhengene der kan være greit å kjenne til, og det framgår som sagt i liten grad på en måte i læreboka. De sier bare i linje at da det sånn, og vi snakket med noen andre om det i går også, en læreboka er litt sånn praktisk oppskriftsbok, ikke lærebok, så det kan være greit å ta med seg disse sammenhengene bak der. Ja, skal vi bare se på glammoksen, i hvert fall i og med at de har lagt så mye arbeid hit her. Men det er litt artig, synes jeg, da, å se litt på. Og glammoks, må jeg si at det er jo ikke noe lite bedrift, altså. Det er jo mange som kanskje ikke klarer hvor stor bedrift de egentlig har i byen her. De har altså, hvis vi ser på 2013-regnskapet for konsernet, da, det er jo det man vanligvis ser på, man ser på hele konsernet. Det er derfor dere har lært litt om konsernregnskap. Så har de altså en omsetning på cirka 2 milliarder, det er ganske stort, 2 milliarder. Og de har jo hatt et brukbart resultat i 2013 på etterskatta, årsresultat, earningsen, nederst der, sant, på 149, eller la oss si 150 millioner da. Så det er jo ikke all verden de sitter igjen med i bottom line, men altså det er jo et bra resultat altså, det høres. Driftsresultat på 202, og så har de relativt små finansposter. Men så er det en del skatt da, 28% i 2013, og så har de altså 150.000 etter skatt, eller årsresultat på 150 millioner, mener jeg. Så det er jo mye penger. Kontantstrømoppstillingen hopper vi over. Ser vi da på balansen, sant, så har de altså en balanse på, legg merke til, hvis dere ser litt på det selskapet her, de har en balanse på 1,4 milliarder. Og så har de altså et bankinnskudd på 500 millioner. Ser dere det? Et bankinnskudd på 500 millioner. Det er ikke rart at folk sikler på det selskapet her. Både går de godt, og så er de faktisk innmari likvide også. Så det kunne vært en idé bare å kjøpe selskapet bare for å få tilgang til 500 millioner i kontantbeholdninger. Når dere skal lære revisjon etter jul, en del av dere, så er jo bankinnskudd er jo enkelt å bekrefte. Skal bekrefte eksistens og verdien. Et bankinnskudd i norske kroner er enkelt å beregne verdien av. Hvordan får du bekreftet det? Jo, du får et brev fra banken som sier at jo, stemmer, Glammoks har innskudd hos oss på 519 millioner. Men et ganske stort beløp. Ser vi på egenkapitalen da, så ser vi at selskapet har en egenkapital på 635 millioner. Skal vi se hvis de får med meg, nei det fikk jeg ikke med meg, men hvis dere ser totalkapitalen er på 1,4. Sant? 1,4. Egenkapitalen er på 635. Hvor mye er egenkapitalen på da? Andelen. Hva er egenkapitalandelen? Den er ikke langt under 50%. Enig? Eller 0,5, hvis vi vil være litt prippen. Ganske nært, hvis du tar 635 ganger 2, så er det oppe i 1270. Ja, den er bare på en 47% eller noe sånt. Altså, ganske solid. Enig? 47%, ikke bare solid, men også likvid. Ganske likvid. Hva er betingelsen for å dele ut utbytte? Jo, det er soliditet og likviditet. Så her må det være rom for utbytte, skulle jeg tro. Men vi skal se litt på det. Men ser dere poenget? Altså, de har en egenkapitalprosent på 47%, var det noe i nærheten av det? 48%? 45 da. Solid, og så har de altså en bankbeholdning på 500 millioner. Og 512 av dem er jo faktisk i morselskapet. Ja, ja, og så går de altså ganske bra med overskudd. Og skal vi prøve å verdsette det her selskapet da? Sånn, nå skal vi prøve å verdsette det. Ok, hvor starter vi igjen da? Ja, altså alltid trygt å starte med balansebasert verdsetting, basert på balansen til selskapet. Utgangspunktet er, altså vi starter ofte med bokført egenkapital, liksom hva har vi igjen hvis alt skulle gå skeis? Vi har faktisk igjen 520 millioner i bankbeholdning da. Men utgangspunktet er bokført egenkapital, vi har alltid egenkapitalen å falle tilbake på. Egenkapitalen bør jo være der. Hvis det ikke, så har jo revisor gjort en dårlig jobb. Det eneste man skal være klar over når det gjelder egenkapitalen,
det er jo at det er basert på at alle eiendeler er verdsatt i henhold til fortsatt drift. Altså som alt Klamox eier er basert i henhold til fortsatt drift. Har vi vanligvis en fortsatt driftproblematikk knyttet til bankinnskudd? Nei, bankinnskudd er verdt 519 millioner uansett om det er fortsatt drift eller ikke, vanligvis da. Men det er jo knyttet til bygninger, eiendeler og sånt, så kan det være. Men ok, hvis vi tar utgangspunkt i bokført egenkapital, så ser vi litt av det vi akkurat så på nå. Og så ser vi faktisk at det, de sa jo at selskapet var likvid, og det som skjedde nå i august, det var at de tok ut 400 millioner utbytte. Fullt tillatt. Men de gjorde det. Ok, de hadde en egenkapital ved utgangen av 2013 som vi så på 635 millioner. Og så har de gått inn og lest av kvartalsresultatet i år. Altså, det her ligger ute på nett da. Det her, altså, det her løsningen her la inn nå klokka kvart på ni. Så den ligger i fronter. Hele PowerPoint-presentasjonen her. Men bare for å se. Og de hadde resultat. Q1, det står for quarter one, altså januar til januar, februar, mars. Q2, det er jo da april, mai, juni. Da har de et resultat på 59 og 45. Og så tok de altså et ekstraordinært utbytte i august på 400 millioner. Ja, ja. Skulle gjerne vært aksjonær der. Og det gjorde at egenkapitalen etter per 31.8. etter utbytte var på 339. Og så har de et resultat i tredje kvartal på 51. Så egenkapitalen nå per utgangen av siste kvartal, altså per utgangen av oktober. Ja, ja, litt inn i fjerde kvartal da. Men bare for å ta verdien nå, var da 390 millioner. 390 millioner. Ok, da vet vi i hvert fall at det var verdt det. Til og med etter det utbytte, så hadde en bokført egenkapital på 90 millioner. 390 millioner. Men altså, vi har ingen verdier om merverdier, og det er vanskelig å beregne en substansverdi. Altså, man kunne sikkert ha gjort det, men det er ikke der verdien til Glamox ligger. Verdien til Glamox ligger, ja, ja, det kan jo... De har jo et ganske verdifullt område inne på Moldegård, blant annet. Som sikkert på et eller annet tidspunkt, kanskje ikke i min tid, men kanskje i deres tid, skal gjøre dem til leiligheter det også. Ikke vet jeg. Men det er jo stadig flere områder som blir det her i Molde. Men noe av substansverdig beregning har jeg bare hoppet over, for det er ikke der verdien av Glamox ligger. Og endring i egenkapital, utbytte gjør også dette vanskelig, men vi kan jo bruke PB, Price Over Book Value, i andre selskap, i henhold til Finansavisen nå i november, da, gjorde det her på en gitt dato. Og hvis vi da ser på altså, da er utgangspunktet at vi har... ja, hvis vi bruker egenkapitalen 1.30.12. da, så ser vi at Ekornes og Kongsberggruppen og Tomra hadde en pricebook på cirka litt over 2. Og hvis vi nå hopper bok over den egenkapitalen som ikke er her lenger da, fordi at vi har fått 400 000 i utbytte, så bruker heller den egenkapitalen vi har nå på 390 millioner. Og hvis vi tar prisbok da, altså det samme prisbok i Glamox, som det er i de tre selskapene, Ekornes, Kongsberggruppen og Tomra er jo alle industriselskap som kanskje man kan sammenligne seg med. Vet du ikke hva Tomra driver med? Har du ikke pantet flasker noen gang? Det bruker jo studenter å gjøre rett som det. Eller bokser da. Sant? Det er Tomra-automater ofte. De lager sånne panteautomater. Ja. Sant? Og Ekornes kjenner dere til. Stressless og sånn. Ok, men da ser vi at verdien ville vært i underkant av 1 milliard da, eller sånn. 8, 9, 1 milliard. Og dette er jo da balansebasert, altså basert på price book. Etter det utbytte, at de har tatt ut 400 millioner utbytte. Men det er jo det som er situasjonen nå. Skal vi kjøpe aksjer nå, så det utbytte der er jo på en måte ferdig, det er jo utbetalt og ferdig, så den verdien som ligger nå er jo da ca. 390 millioner, sånn som vi beregner her. Ok, hva med inntjeningsbasert da? Avkastningsverdi. Ja, altså, Knut Peder ville jo her kanskje kunne gitt dere en avkastningskrav da, men nå bruker jeg bare 9% da, avkastningskrav, det var ikke så staurgal i hvert fall i nærheten av det. Hvis vi da har brukt det resultatet
på 2013, altså tar årsresultat, var 148,507, deler på 0,09, så får vi en avkastningsverdi på 1,650. I år har selskapet lagt fram tre årsrapporter, kvartalsrapporter, tre kvartalsrapporter på 59, 41 pluss 50. Og da kan man jo si at ok, da har vi en 50 til da, i kvartal 4, altså la oss si 200 millioner da, på årsbasis for 2014. Er du ikke med på den? Altså de har de tre første tallene der, 59, 41, 51, og så plusser vi på cirka 50 til i, eller 49 i kvartal 4, og så får vi da 200 millioner, og da ville avkastningsverdien vært 2,2 milliarder. Altså betydelig over substansverdi, som vi snakker om. Ok, 2,2,2,2, 2 milliarder. Cirka samme som omsetningen. Omsetningen var i nærheten av 2 milliarder. Verdien på aksjene i selskapet. Hvis vi bruker NRV, så og tar utgangspunkt i EBIT-en, driftsresultat, og så tar vi utgangspunkt i skatt på 27%, og så plusser vi på igjen avskrivningene. Og her har I da brukt 2013-resultatet, ja. For vi har ikke, 2014 har vi jo ikke. Og så fant de fram investeringer som var gjort i 2013, og så på en måte plusset jeg på 5% i økning. Og så sa jeg ingen endringer i arbeidskapital, skal komme tilbake til hvorfor det. Og så får vi en kontantstrøm på 167 millioner, som er litt lavere enn de 200 millionene som er forutsatt her oppe. 167,601. Ja, vedrørende endring i egenkapitalen, så er økning i omsett i omløpsmiddel eksklusiv bankinnskudd var på 31 millioner, økning i kortsiktig gjeld på 51. Og så kan du si økning i driftsrelatert bankinnskudd, altså bankinnskudd som du trenger i forbindelse med drifta. Men altså poenget er at det virker som de på en måte har såpass gode leverandørkreditter og sånn, at det virker som økningen i egenkapital, arbeidskapitalen finansierer dem delvis gjennom økt leverandørgjeld. Altså slik at det er bare satt at økt behov for arbeidskapital er null. For det jeg sier da, det er at i den grad de får økte kundefordringer og varelager og sånn, så har det sitt motsvar i økning i leverandørgjeld. Og da kan vi beregne en egenkapitalverdi med å ta utgangspunkt i enterprise value, sant? Det jeg har satt opp her, som da er den 167,601, altså den kontantstrømmen som jeg beregner her på 167,601, den er relatert til drifta, sant? Det er jo driftsresultat minus skatt, pluss kontant, korrigert for kontant, sant? Driftsresultat her, driftsresultat minus skatt, korrigert for kontanteffekter, finansinntekter og sånn, da får du 167,601, det vil si at da får du først en enterprise value på 18,62, plusser på bankinnskudd på 519, trekker fra driftsrelatert bankinnskudd på 196, altså slik at vi tar netto bankinnskudd, og trekker fra rentebærende gjeld på 190, så får vi en egenkapitalverdi på 2 milliarder. På 2 milliarder. Der også. Fikk 2 milliarder da, som sluttlinje der, og 2 milliarder her. Det er et godt spørsmål. Driftsrelatert bankinnskudd, ja. Bankinnskudd er greit, 519. Driftsrelatert. Det var vel høyt da, for det er jo... Nei, jeg tror jeg tok 5% av omsetning. Omsetning er 2 milliarder. Sant? Ja, det burde ha stått i parentes her da, men jeg tok 2 milliarder av omsetning. Og så... Men det blir jo litt høyt da. Kan jeg gjøre henne gjorde det for å få en fin tall, men... Nei, jeg har ikke gjort det. Men det er jo på en måte tenkt det som du har kreves knyttet til drift da.
Men det var litt høyt, var vel høyt her da, men ja. Skal vi se. Ja, jeg sa, jo, her, du har det her oppe. Det, jeg sa faktisk 10%, det var litt høyt da, men jeg har brukt 10% da. Det der med 1966-953 ganger 0,10. Ser du det? Den her oppe. Det er bare et forutsatt driftsrelatert bankinnskudd på 10%. Det er litt høyt da. Det er jo vanligvis opererer ikke med 5% da, som likviditetsreserven bør være av omsetning. Ja. Men det er bare, jeg har brukt det her da, 196. Altså den her oppe, 196. Der var den. Her oppe. Altså 10% av omsetning, trukket fra det, og da får jeg en inkapitalverdi på 2 milliarder. Altså det jeg egentlig sier her, det er at, ok, substansverdien på 1 milliard er for lav. Bringer vi inn inntjeninga, så er verdien på selskapet opp i 2 milliarder. Skal vi se hva markedet sier da? Har vi noe marked her? Nei. Det har vi egentlig ikke. Så til en annen markedsbasert verdisetting, ja. Hvis vi nå bruker P1, den er interessant. Jeg må jo si at altså, jeg gikk inn og fant P1 for tre industriselskap, så ser vi at den er ganske høy. 19, 15 og 17 price earnings på de tre selskapene. At Ekornas har en price earnings på 19 er ganske mye, altså. Men det er i hvert fall at man tror at folk blir enda latere, så dermed blir det enda mer behov for stressløser fremover i tid. Jeg vet ikke. Men det er jo motsatt da. Folk blir stadig sprekere. I hvert fall de fleste av andre. Men hvis vi sammenligner den da, tar årsresultatet gang med en PE. Så at det her er sånn dere er vant med. Da tar du bare årsresultatet gang med en PE-en. Altså hvis Glamox skulle ha samme PE som disse resultatene her, så ville verdien av Glamox være godt over 2 milliarder. Opp i 2-3 milliarder. Ser du det? Altså hvis Glamox hadde samme PE som Ekornes, så skulle Glamox egentlig ha vært 148 ganger med 19, altså 2,9 milliarder, unnskyld. Hvis Glamox skulle ha samme PE som Kongsberg-gruppen, så ville de hatt en markedsverdi på 2,3 milliarder. Og hvis de skulle ha samme PE som Tomra, så ville markedsverdien vært 2,6 milliarder, altså enda høyere. Altså bare ta årsresultat gange med samme PE som de andre har. Ja, så hvis vi tar basert på 2014-resultatet, som vi mener kan godt estimeres, det er spennende å se hva de kommer ut med. Men de har jo hatt ca. 50 millioner da, i alle tre første kvartalene. Og hvis de da kommer ut med 50 i siste kvartal, så har de et årsresultat på 200 millioner. Og hvis det var tilfellet, så ser vi at verdien ville vært opp i 3, nesten opp i 4 milliarder, hvis de skulle ha samme PE som de tre andre selskapene. Ser du ikke det? Og da begynner vi å snakke om verdier her. Men så er det sånn at Glamox er ikke børsnotert, så det er ikke bare å gå rett inn i aviser og se hva børsverdien av Glamox er. De står på noe som heter unotert liste. Sånn, den omsettes ikke i et regulert marked, men hvis dere går inn da, i Finansavisen, så står Glamox der på, under det som kalles unoterte aksjer, B-lista. Og hvis du ringer en megler, så kan han kanskje få tak i noen aksjer i Glamox til det. Det er det det går på. De er ikke børsnotert. Det er ikke sånn at du vil gjerne nå kjøpe 1000 aksjer i Glamox, så får du ikke det. Men en megler, det omsettes gjennom meglerapparatet, men det er ikke børsnotert. Så det kan hende han klarer å skaffe 1000 aksjer i Glamox. Ja, jeg har aldri gjort det der, så jeg vet ikke riktig hvordan det fungerer, men det er noe sånn. Og her ser du at hvis dere ser på nest siste linja her, her nede, så ligger da Glamox ASA der. Det er vel ikke et ASA, tror jeg, altså, men jeg tror ikke, ASA er jo offentlig, altså allment selskap, de tror jeg ikke er med, faktisk. Men, spiller ingen rolle. Dere ser at antall aksjer i Glamox er 65 millioner. Det er 65 millioner aksjer i Glamox. Det står her. Antall aksjer står her, og så står det her nede. 65 millioner. Siste omsetningskurs for aksjene i Glamox var 15 per aksje. Det vil si at markedsverdien av Glamox var 15 ganger med 65 millioner. Altså 989 millioner, det vil si underkant av 1 milliard.
Men så står det også dager siden omsetning, står det her 333. Det har ikke vært omsatt på et år. Ser du ikke det? Altså, det har ikke vært kjøp og salg av aksjer i Glamox på et år. Så det ikke sikkert du får tak i noen. Ok. Så det liksom det vi har av markedsverdi. Men så har det vært litt sånn skriveri av avisene her. Nå i høst faktisk, og det som gjør det litt morsomt da. Så det, altså, hva er vår, før vi ser på det, hva er vår konklusjon? Altså hvis du bruker siste omsetningskurs, så var det tilsvarer det en markedsverdi på Glamox på 1 milliard. Men vi mener kanskje at den verdien, kanskje ikke 3-4 milliarder, men i hvert fall bør være oppe i en 2-3 milliarder. Sånn. Sannsynligvis mer da. Skal vi se da. Erik Møst, det er en av de store eierne i Glamox. Og han sier han lar seg ikke friste av nok et bud på Glamox. Belysningskonsernet styrer mot et nytt rekordår og pumper ut 400 millioner i ekstraordinært utbytte. Det er tillatt. Sant? Og det så vi jo på at de hadde gjort. Høsten, altså for ett år siden, for to år siden, høsten 2012, fremmet hovedeier Arendals Fosskompani et pliktig bud på nær 1 milliard og fikk napp hos noen, men det er to år siden. Det er to år siden, og da var det faktisk noen, blant annet aksjefond, som soltes ut. De soltes ut på 1 milliard. Det angrer de nok på i dag. Møst la han til å innkassere nesten en kvart milliard for sine 24%, altså han eide da, kan si en fjerdedel av selskapet, og hvis han hadde gått på der, så hadde han fått en kvart milliard. Men han gikk ikke på. Nei, han tenkte at nei, det her er mer verdt. Siden har alle piler pekt oppover for selskapet som leverer belysning til kontorbygg, skip, offshore-installasjoner under merkenavn som Luxo, Aqua Signal, Northlight og Høvik Lys. Utviklingen har vært så eventyrlig at AFK, altså Arendals Fosskompani, kom tilbake med et frivillig bud i september i år. Altså dette her og i år, det er jo da ja, markedsinfo per høsten, det er jo, skal stå høsten 2014. Ja, skal to, for det, her er ny informasjon da. Og da kom inn med nytt bud i år da, altså to år etterpå, som tilsvarte 2 milliarder i selskapet. Altså det var et pliktig oppkjøp for et år siden, høsten 2013 på 1 milliard, og så sier man nå, prøver man å lukke ut folk til å få solgt, til å selge aksjene, på 2 milliarder. Plutselig er det fordoblet seg i løpet av et år. Det kommer frem av siste et kvartalsrapport som er publisert på tirsdagen. Nei. Han Møst, vil han selge aksjene? Nei, han gjorde ikke det. Altså, oppi 2 milliarder, han mener at det er mer verdt enn 2. Altså, og det så vi jo vi delvis på dem her, at det er sannsynligvis verdt mer enn både kanskje 2 og 3 og 4 milliarder. Så han Møst visste hva han gjorde. Han har fortsatt ikke solgt, og han er helt sikkert innmeldig glad for at han ikke solgte på et tilbud for selskapet på 1 milliard. Han solgte heller ikke når tilbudet på selskapet nå i høst var kommet opp i 2 milliarder. Så hva det til syvende og sist er verdt, det får nå vise seg, men vi får nå se om årsresultatet blir på cirka 200 millioner eller noe sånt. Men i hvert fall det er betydelig verdi. Så her ser dere litt, dere ser mye av de begrepsapparatene vi har brukt, har de brukt nå. Det som er fordelen i et børsnotert marked, det er selvsagt at du i tillegg da har selve børs. Selve børskursen og børsverdi av selskapet. Det har du ikke tilfellet med Glamox, som ikke er effektiv på en måte, men det er tydelig i hvert fall at de verdiene som man opererer med, som en del av eierne opererer med, som sier at det her vi selger ikke på 2 milliarder, det samsvarer jo ganske bra med de analysene vi har gjort, basert på blant annet PE da, for andre selskap. Kanskje opp i 4 milliarder, i hvert fall godt over 2 milliarder. Så han Møst har nok såpass stor på selskapet at han regner med at den fortsatt ikke ville selge på 2 milliarder. Da. Og da ser vi også oppbygging at, på en måte at det man har i utgangspunktet er substans. Og hvis det ikke, altså, men det, i selskapet som Glamox så ser man ikke på substans, man ser på inntjening, og så ser man hvordan den inntjeningen verdsetter selskapet ut fra inntjening. Litt artig da, men i hvert fall for meg. Eksamensrelevant, vi får se. Om en uke. Ja, når det gjelder eksamen, så tror jeg i hvert fall for min del da,
Oddbjørn og Knut Peder har jo hatt sine deler, men for min del så tror jeg at dere har hatt god dekning for det som måtte komme av eksamensgaver. Og god dekning egentlig også i dag, men det går jo, det er innmari sånn metodebasert, altså på en måte teknisk basert. Men det kan jo hende at det er rom for litt teori også, vi får se. Men jeg tror de metodene vi har gått gjennom tidligere, og de metodene vi har gått gjennom i dag, tror jeg skal dekke ganske bra den biten her da. Den biten min. Det var generelle pluss, heter KT, tøm kalkulator. Ikke revisor som bok. Ikke IFRS. Nei, dere trenger det ikke. Det dere trenger her er rett og slett kundemodellene, og dem må dere ha oppi her. Ja, får ikke lov å ha med læreboka. I den grad den ville vært til hjelp da. Den har ikke mange eksempel, så eller oppgave. Og det er klart også, det er inn meg god dekning her gjennom. Jeg har laget det hefte, øvingshefte, med løsning for lag, og der er samtlige, det har kun vært to eksamener her, og samtlige eksamensgaver er dekket inn i heftet. Men det er også laget separate, det har jeg gjort nå faktisk siste dagen, laget separate løsningsforlag til de to eksamene. Det ligger under eksamensoppgaver. Men de er også dekket i øvingsoppgaven, så her har dere dobbelt opp også. Forhåpentligvis er det like løsninger. Nei, så det, men dere må, det er klart at det er jo sånn her at hvis de tok i den fra gata og be en verdsettelse, så vil de ikke han klare noe som helst, for de må kunne disse metodene. Så her er det kort vei fra E, eller fra F til A, for å si det sånn. For kan du, altså kan du ingenting, så får du ikke til noe. Og kan du samme metodene, så er det relativt lett å kunne beregne det her også. Alt er lett når man kan det. Hva sa du? Alt er lett når man kan det. Ja, da, det kan du si. Men det her, det er ikke noe hokus-pokus-metode her. Det er klart det er en fordel å skjønne litt, som vi prøvde å belyse gjennom det her, da, men det det også kan jo gjøres ganske metodisk, altså. Så jeg regner med at sensuren blir lett. Bare sitte og huke av. Ja, ja. Vi får se. Men jeg tror det, Men dere har jo lært, altså, dere vet jo nå hva en substansverdi beregninger. Dere vet hva en fra avkastningsverdi og hvordan vi beregner inntjeningsbaserte. Kan dere jo litt om da. Blir det sånn at alle retter sin del? Ja. Og så setter vi hodene sammen, og så prøver vi å bli enige om en sluttkarakter. Ja. Jeg blir i hvert fall. Og jeg husker ikke hvordan man må. Jeg tror Oddbjørn er også. Altså, i hvert fall sånn at hvis en av de to andre ikke, jeg tror alle tre ser det. Og hvis de ikke, så er de tilgjengelig på telefon. Det er regelen. Ja. Men jeg blir i huset også, for å si det sånn. Ja. Kan du nevne telle alle delene du blir? Ja. Ja, sånn grovt sett, ja. En tredjedel på hver, cirka. Ja, det blir det. Ja. Ja, det står på oppgaven, og da er det grovt regnet en tredjedel på hver, tenker jeg. En time og 20 minutter blir det ikke. 4 timers eksamen. Det, på eksamensgave så sto det 9 til 2. En eller annen gang. Men det er 9 til 1, altså. Det er 4 timers eksamen. Men det var 4 timer på oppgaven, men det sto 9 til 2 foran, så det var litt sånn forvirrende. En time ekstra. Ja, det var. Nei, siste sjekken er jo alltid, i hvert fall når jeg med nasjonale eksamene i årsregnskap, så husker jeg det er jo sjekket at tida stemte, og at det ble 6 timer sammen den gangen. Nei, 4 timers eksamen, med cirka en tredjedel på vei. Den ene timen er utfyllet. Hva sa du? Den ene timen var utfyllet. Samme snett. Vi får se. Prøv så å lage oppgaver der, altså ikke der man dekker det meste, altså at man ikke bare, altså jeg har jo, det er jo tre områder, jeg har både substans og inntjeningsbasert og markedsbasert, og det er klart, prøv nå i hvert fall å dekke. Ja. Å ja. Ja, pensum i revisjon er ganske enkelt, det er læreboka til Gulden, den heter revisjon, teori og metode, det er hovedboka. Også det er en bok til Gulden som heter Revisjon. Den heter Den eksterne revisor. Har du lagt det ut til boka?
Ja, det är gitt liste och den boka har han nog i bokhandeln tänker jag. Så det är de två böckerna. Visst dere vi börjar på det så vill jag anbefalla att börja på revisionsmetodikboka. Revisionsmetodik. Ja, revision teori och metoder. Och speciellt den inledningskapitlet där. Vad sa du? Revisionsmetodik. Gulden, revision teori och metoder. Det är de två böckerna och så är det revisors handbok men den har du ju. Ja. Ja. Nej, du vet du vad att registreringen där har nog sålt ut förlagsverksamheten sin till fagbokförlaget. Och det jag tror det också inkluderar revisors handbok. Det är lite usäker på. For tidligere så fikk du nemlig kjøpt med rabatta da, som medlem, studentmedlem. Men nå, jeg tror det litt uklart i hvilken grad den ordningen blir ført videre, i og med at de har solgt. Jeg traff jo Ellen Graham, som forlagssjef i DNR da, eller hun var på samme møte, men jeg glemte å spørre om akkurat den biten der. Men jeg tror det at, dette vet jo Fredrik litt om da, men det kan jo hende at... I hvert fall øvrige bøker blir jo da blitt på en måte ordinær forlagsvirksomhet, men revisors håndbok kan godt hende at de fortsatt skal ha den, altså. At den kan være gjenstand for kjøp med rabatt som medlem, det vet jeg ikke. Er det mange som er studentmedlemmer? Okay. Ja. Ja, det er jo et gratis tilbud, og det er jo kjempebra tilbud. Det får du få en del service gjennom det. Ja, det flere spørsmål. Nej, då. Hä? Kämpa på mejl, ja. Ja, det är bara sända mejl då. Det vi sitter ju bara och censurerar lärling så. Hä? Ja. Nej då, det som sagt censur vill förelägga i alla fall senast tisdag den 23 i årsredovisningen då. Jag tror det ligger ute, ja. Ja, en PowerPoint-presentation. Mm. Den ligger i... Jag checkar ju nog efterpå, visst inte lägger ut, men jag menar att det lade ut för förra gången. Ja, ja. Mm. Den blev genomgått gången för där igen. Ja. Den blev genomgått sist gång. Ja. En sån PowerPoint-presentation, ja. Ja. Vad sa du? Nej, alltså jag ska bara slå av det här. Nej, alltså i förhållande med till fristan för att säga det så. Ja. Så. Som när dock vill gå in och checka censur